Leksjon 1. Reflekterende historie. Det er bemerkelsesverdig hvor mange mennesker som led under slavehandelen. Det er det virkelig. Mange flere mennesker døde som slaver før de forlot Afrika. Ja, forholdene var ødeleggende og tragiske. Og mange flere døde på reisen over havet. Middelpassaget var forferdelig. Det er vanskelig å forestille seg. Nettopp. Historiene må fortelles og huskes. Det er viktig å forstå denne delen av historien. Absolutt. Bevissthet bidrar til å forhindre slike grusomheter i fremtiden. Har du lest noen personlige beretninger fra den tiden? Det har jeg. De er både opplysende og hjerteskjærende. Hver historie gir oss en dypere forståelse av menneskelig motstandskraft. Ja, sannelig. Hver fortelling er en påminnelse om styrken i motgang. Hvordan kan vi sørge for at disse historiene deles bredere? Kanskje gjennom utdanning og åpne diskusjoner som vår. Det er en flott idé. Det oppmuntrer til kritisk tenkning. Ja, og det vekker empati for de som led. Det er en viktig del av vår felles menneskelighet. Jeg er enig. Vi må hedre minnene deres på en meningsfull måte. Slike samtaler kan belyse veier til helbredelse. Nettopp. Å forstå fortiden er viktig for fremtiden. Jeg føler meg opplyst etter samtalen vår i dag. Leksjon 2. Melodier fra fortiden. Visste du at hun var sanger i et band før? Seriøst? Det høres imponerende ut. Hva slags musikk spilte de? Mest rock og pop. Stemmen hennes var utrolig. Jeg kan bare tenke meg det. Opptrådte hun ofte her? Ja, dette hotellet var ofte vertskap for bandet hennes. Så fantastisk. Hvordan var atmosfæren under opptredenene hennes? Elektrisk. Publikum jublet og sang med. Det må ha vært et spektakulært syn å være vitne til. Det var det i hvert fall. Alle elsket talentet hennes. Jeg skulle gjerne hørt henne synge livet. Vi burde be henne opptre igjen en dag. Det er en fantastisk idé. Hun ville lyst opp dette stedet. Jeg kan allerede se for meg publikum danse. Og vi skulle synge med, selvfølgelig. Absolutt. Husker du den beste sangen hennes? Ja. Det var en fengende melodi som alltid satt fast i hodet mitt. Min også. Jeg nynner den ofte når jeg er i godt humør. Musikk har den magien, ikke sant? Det gjør det virkelig. Det bringer folk sammen, selv år senere. Jeg blir nostalgisk bare av å snakke om det. Samme her. La oss feire disse minnene i kveld. Ja, sannelig. Her er for god musikk og kjære venner. Måtte melodiene fortsette å inspirere oss. Leksjon 3. Julestemningen. Denne tiden av året føles virkelig magisk, ikke sant?
Det gjør det absolutt. Det er en viktig høytid i Nord-Amerika. Ja, det er sant. Mange gleder seg til denne sesongen av forskjellige grunner. Et viktig aspekt er dens økonomiske innvirkning. Absolutt. Det er årets viktigste kommersielle festival. Jeg har hørt at de fleste butikkene tjener halvparten av sin årlige omsetning i løpet av denne tiden. Det er ganske utrolig. Tenk deg alt maset og travelheten i de butikkene. Spenningen er til å ta og føle på. Er du ferdig med shoppingen ennå? Det har jeg ikke. Jeg har en tendens til å utsette ting til siste liten. Du er ikke alene. Mange venter til de siste dagene med å handle. Det skaper en spenning, selv om folkemengdene kan være overveldende. Sant nok. Det kan føles som en konkurranse om de beste tilbudene. Når vi snakker om det, har du funnet noen fantastiske kupp? Ja. Jeg oppdaget en nydelig genser til halv pris i går. Det er imponerende. Jeg kunne også trengt en varm genser. Du burde sjekke ut den butikken. Den har kjempegode tilbud. Det skal jeg gjøre. Noen andre tips for å håndtere julehandelen? Prøv å lage en liste. Det hjelper å holde kaoset i sjakk. Utmerket råd. Jeg skal sørge for å lage et. Ikke glem å nyte den festlige atmosfæren. Du har rett. Lysene og dekorasjonene er sjarmerende. De skaper en så fantastisk atmosfære. Det føles virkelig som en feiring. Jeg er takknemlig for slike øyeblikk, delt med venner. Jeg også. La oss omfavne julestemningen sammen. Ja, det er sant. Her skal vi skape varige minner denne sesongen. Leksjon 4. Tropiske eventyr. Wow, det hørtes ut som et sant tropisk paradis. Det var det virkelig. Strendene var fantastiske, og vannet var krystallklart. Det gjør meg misunnelig. Hva annet gjorde du der? Jeg prøvde å snorkle for første gang. Det var spennende. Snorkling? Jeg kan bare forestille meg den vakre fisken. Ja. Jeg så livlige korallrev og fargerike sjødyr. Tok du noen bilder? Selvfølgelig. Bildene er fantastiske. Jeg skulle gjerne sett dem. Har du prøvd noe lokalmat? Ja. Den ferske sjømaten var helt nydelig. Hva var din favorittrett? Jeg likte en kokosreke som rett og slett var guddommelig. Det hørtes herlig ut. Har du drevet med noen aktiviteter? Jeg deltok på et tradisjonelt dansekurs. Det var så gøy. Jeg kan se det for meg. Hvordan likte du den kulturelle opplevelsen? Det var berikende å lære om tradisjonene og musikken deres. Det må ha gitt deg et unikt perspektiv. Ja, virkelig.
Jeg skapte fantastiske minner med lokalbefolkningen. Jeg setter pris på hvordan reiser kan utvide horisonten vår. Ja. Hvert reisemål har sin egen sjarm og sine egne historier. Når kan vi planlegge vårt eget tropiske eventyr? Jeg tror vi bør begynne å planlegge snart. Jeg er spent. Et paradis venter på oss. Leksjon 5. Mote fremover. Og jeg har hatt lyst til å oppdatere garderoben min. Det er en flott idé. Hvor handlet du nylig? Jeg besøkte en butikk i sentrum som hadde fantastiske salg. Virkelig? Hva fant du der? Jeg oppdaget noen stilige skjorter og en nydelig jakke. Det høres fantastisk ut. Jeg kunne også trengt en ny jakke. Du bør absolutt sjekke det ut. Utvalget er imponerende. Har de alternativer for alle stiler? Ja, de passer for både uformell og formell smak. Perfekt. Jeg liker å pynte meg til forskjellige anledninger. Jeg også. Det er gøy å uttrykke oss selv gjennom mote. Hva slags stiler foretrekker du? Jeg heller mot klassiske stiler med en moderne vri. Det er et solid valg. Tidløse plagg er alltid på moten. Nettopp. Hva med deg? Hvilke stiler liker du? Jeg elsker å eksperimentere med sterke farger og mønstre. Det høres spennende ut. Dristige valg kan virkelig gjøre inntrykk. Det gjør de absolutt. Har du tenkt på noe tilbehør? Jeg vurderer å skaffe meg en fin klokke for å forbedre utseendet mitt. En klokke kan gjøre en stor forskjell. Den tilfører et snev av eleganse. Har du noe tilbehør du ikke kan leve uten? Helt klart. Jeg bruker alltid øredobber, de lyser opp ansiktet mitt. Det er et nydelig valg. Tilbehør kan fullføre et antrekk. Ja. La oss fortsette å utforske og finne unike gjenstander. Jeg gleder meg til moteeventyret vårt. Leksjon 6. Magi på filmkvelden. Jeg var enig. Jeg gleder meg til en hyggelig filmkveld med deg. Jeg også. Jeg har telt ned dagene. Hvilke filmer har du i tankene til maratonen vår? Jeg tenkte å begynne med en klassisk komedie. Hvordan høres det ut? Det høres perfekt ut. Jeg liker alltid en god latter. Flott. Jeg håper du er klar til å le til du gråter. Jeg er definitivt klar. Jeg trenger litt god humor. Hva med litt popcorn til latteren? Ja, popcorn er essensielt for en filmkveld. Bør jeg lage den med ekstra smør? Absolutt. Ekstra smør gjør alt bedre, ikke sant? Jeg er helt enig. Hva med drikkevarer? Jeg kan ta med litt brus for å holde oss energiske.
Det høres herlig ut. Alt faller på plass. Foretrekker du søte eller salte snacks på kino? Jeg liker gjerne søte godterier. De gir en morsom vri. Perfekt. Jeg skal kjøpe noen gummibjørner også. Utmerket valg. De utfyller popcornen vakkert. Jeg gleder meg til vi skal slå oss til ro og nyte showet. Jeg heller ikke. Det blir ukens høydepunkt. Latteren vår vil gjalle gjennom hele kvelden. Ja, filmkvelder er den beste formen for terapi. Jeg er enig. Her er vi til en kveld full av glede og underholdning. Leksjon 7. Bidrømmer. Jeg har tenkt på reiseplanene våre. Virkelig? Hva synes du? Jeg tror vi bør neie oss med 2 byer å utforske. Det høres spennende ut. Hvilke byer vurderer du? Jeg ser for meg en by som er levende og travel. En by full av energi hadde vært spennende. Nettopp. Nattelivet og kulturen ville vært fantastisk. Og hva med den andre byen? Jeg synes det burde være et fredelig sted å slappe av. En perfekt balanse. Du vil at en by skal skinne av aktivitet. Ja. En by som aldri sover, så å si. Og den andre byen bør tilby ro og skjønnhet. Nettopp. Vi kunne nyte eventyr og fred. Jeg kan allerede se det for meg. Kanskje en by ligger ved havet? Det hadde vært fantastisk. Havet tilfører magi til ethvert sted. Og den andre kunne ligge lunt i fjellet. For en fantastisk idé. Vi kunne gå på tur på dagtid. Tenk deg å se solnedganger over fjellene. Det høres fantastisk ut. Vi ville fått det beste fra begge verdener. Så, hva er dine beste valg for travle byer? Jeg tror New York ville være et fantastisk alternativ. Godt valg. Det er byen som virkelig aldri sover. Og for en fredelig ferie, kanskje Aspen? Det er fantastisk. Det gir ro midt i naturen. Dermed har vi drømmeplanen vår på plass. Ja, ja. Nå må vi bare pakke sakene våre. Jeg gleder meg til å omfavne eventyrene våre. Leksjon 8. Den store biljakten. Jeg hørte at Jo har begynt å se etter en ny bil. Ja, han nevnte det. Jeg lurer på hvilken type han vurderer. Han virker ganske begeistret for hele prosessen. Jeg tror det. Visste du at han ser i avisen? Seriøst? Det er en klassisk måte å lete etter biler på. Ja, det er sant. Han liker å sammenligne priser og alternativer. Har du sett annonsen han er interessert i? Ja, han viste meg noen interessante modeller. Hvilken type bil tror du ville passet ham? Han foretrekker kanskje noe sporty og praktisk.
Høres ut som jo. Han liker litt spenning. Nettopp. Han nevner alltid at han trenger plass til hobbyene sine. Hvilke hobbyer har han som krever bil? Han liker å sykle og ta noen ganger lange turer. Det gir mening. Han trenger god plass til utstyret sitt. Jeg lurer på om han også vil vurdere drivstoffeffektivitet. Det er en smart vurdering, spesielt med stigende bensinpriser. Absolutt. Hver krone teller i disse dager. Tror du han skal prøvekjøre snart? Jeg håper det. Det ville gitt ham en bedre følelse for bilene. Jeg er enig. En prøvekjøring kan være avslørende. Jeg gleder meg til å høre hvilken bil han til slutt velger. Samme her. Det blir gøy å se avgjørelsen hans. Jo tar alltid interessante valg med kjøretøyene sine. La oss også planlegge en gruppetur i den nye bilen hans. Leksjon 9. Spenningen ved å opptre. Har du noen gang opptrådt foran et publikum? Ja, jeg har spilt på lokal kafé et par ganger. Det hørtes spennende ut. Hvordan føltes det å stå på scenen? Det var en blanding av nerver og glede. Jeg kan tenke meg det. Sang eller spilte du et instrument? Jeg sang og akkompagnerte meg selv på gitar. Det er imponerende. Hvilke sanger valgte du å fremføre? Jeg valgte en blanding av originale sanger og klassiske coverlåter. Det må ha truffet publikum godt. Jeg håper det. Applausen var veldig oppmuntrende. Hvordan forberedte du deg til forestillingene dine? Jeg øvde mye og så for meg at publikum jublet. Det er en smart strategi. Visualisering kan være kraftig. Det hjalp absolutt med å dempe angsten min. Hadde du noen morsomme øyeblikk mens du opptrådte? Å ja. En gang sang jeg feil vers ved et uhell. Hvordan reagerte publikum? De lo, og jeg lo med. Det lettet opp stemningen. Det er fantastisk. Humor kan gjøre forestillinger minneverdige. Det gjør det. Jeg liker å skape en forbindelse med publikum. Har du vurdert å opptre igjen? Definitivt. Jeg skulle gjerne spilt på flere steder. Det burde du. Talentet ditt fortjener å bli delt. Takk. Jeg setter pris på støtten din. Jeg mener at alle burde oppleve gleden ved å opptre. Jeg er enig. Musikk bringer virkelig folk sammen. Her er det flere forestillinger og uforglemmelige øyeblikk. Leksjon 10. Suksess med målsetting. Jeg har tenkt på hvordan jeg kan administrere prosjektene mine bedre. Det er en god idé. Har du satt deg noen realistiske mål ennå? Jeg har begynt, men jeg føler meg overveldet av oppgavene. Du bør vurdere å dele opp disse oppgavene i mindre deler.
Det høres lurt ut. Mindre oppgaver virker mer håndterbare. Nettopp. Det vil gjøre hele prosjektet mindre skremmende. Hvordan pleier du å nærme deg målene dine? Jeg analyserer dem ukentlig. Det lar meg følge med på fremgangen min. Det er en solid strategi. Skriver du dem ned? Ja. Jeg synes at skriving gjør det mer håndgripelige. Jeg burde begynne med det. Det kan gjøre meg ansvarlig. Absolutt. Det hjelper alltid å se fremgangen din på papiret. Hva med tidsfrister? Hvordan håndterer du dem? Jeg setter spesifikke tidsfrister for hver mindre oppgave. Det er en smart tilnærming. Det skaper en følelse av at det haster. Ja, og det holder meg motivert til å fullføre hver del. Hvordan klarer du å holde fokus mens du jobber med oppgavene dine? Jeg eliminerer distraksjoner, som telefonen min, i arbeidstiden. Det er et utmerket råd. Jeg blir ofte distrahert. Å sette en timer kan også hjelpe deg med å holde fokus. Det skal jeg definitivt prøve. Takk for tipsene. Velkommen. Sammen kan vi nå målene våre. Her er det realistiske mål og vellykkede prosjekter fremover. Leksjon 11. Kraften i kontinuerlig læring. Jeg tror fullt og fast at kontinuerlig læring hjelper oss å holde oss konkurransedyktige og tilpasningsdyktige. Jeg er helt enig. I dagens verden er kunnskap viktigere enn noensinne. Nettopp. Med teknologiutviklingen så raskt, må vi holde tritt. Har du tatt noen kurs i det siste for å utvide ferdighetene dine? Jeg meldte meg på et nettkurs om digital markedsføring forrige måned. Det høres fascinerende ut. Hvordan liker du det så langt? Det er ganske engasjerende. Stoffet er utfordrende, men givende. Jeg beundrer engasjementet ditt. Hva motiverer deg til å lære mer? Jeg ønsker å holde meg i forkant i karrieren min og utforske nye muligheter. Det er en smart tilnærming. Livslang læring åpner mange dører. Ja. Har du vurdert noen nye emner å dykke ned i? Jeg vurderer å ta et kurs i kreativ skriving. Det ville utfylle din kunstneriske side på en vakker måte. Takk. Jeg tror skriving kan bidra til å uttrykke ideer tidligere. Det kan det absolutt. Skriving er et kraftig verktøy for kommunikasjon. Tror du at du noen gang ville undervise i det du lærer? Det skulle jeg gjerne gjort. Det er utrolig givende å dele kunnskap. Absolutt. Undervisning skaper en syklus av læring og vekst. Jeg setter pris på hvordan læring kan knytte oss sammen med andre. Ja. Nettverksbygging skjer ofte gjennom delte opplevelser. I tillegg holder det tankene våre skarpe og nysgjerrige. Nettopp. La oss fortsette å søke kunnskap sammen. Her er vår reise med læring og oppdagelse. Leksjon 12. Garantivisdom.
Jeg gleder meg til å finne en ny dings i dag. Jeg også. Har du sjekket garantivilkårene? Ikke ennå. Jeg tror de er ganske viktige. Definitivt. Vi burde dekke det minst ett år. Det virker rimelig. Hva bør vi se etter i en garanti? Jeg ville sørget for at den dekker alle hovedkomponentene. God idé. Det er viktig å unngå uforutsette kostnader. Nettopp. Hva om noe går galt kort tid etter kjøpet? Det hadde vært frustrerende uten en solid garanti. Har du noen tidligere erfaringer med garantier? Ja, jeg fikk en gang byttet ut en telefon på grunn av et defekt batteri. Det fungerte bra for deg? Har du fått deg en ny modell? Det var virkelig en oppgradering. Jeg følte meg heldig. Garantier kan virkelig redde dagen når det trengs. Det kan de virkelig. Jeg skal sørge for å lese det med liten skrift. Smart trekk. Det er bedre å være informert. Hva annet bør jeg vurdere før jeg kjøper? Jeg anbefaler å sjekke kundeanmeldelser om pålitelighet. Utmerkede råd. Kundeopplevelser kan være svært avslørende. Jeg leser alltid anmeldelser før jeg tar en avgjørelse. Flott. Jeg skal følge din kloke fremgangsmåte i dag. Sammen skal vi ta informerte valg. Her er det å finne den perfekte dingsen med god garanti. Leksjon 13. Smarte valg i finans. Jeg har tenkt på valutaveksling i det siste. Og ja, hva er det? Hvilke aspekter vurderer du? Er det bedre å bytte en stor mengde på en gang, eller gjøre det i mindre omganger? Det er et interessant spørsmål. Det kommer helt an på situasjonen. Ja, jeg regner med at det er fordeler og ulemper med hver tilnærming. Nettopp. En stor børs kan spare deg for gebyrer i starten. Men hva med svingende valutakurser? Godt poeng. Hvis kursene faller, kan en stor børs koste deg mer. Så mindre trinn kan være tryggere over tid? Det kan de være. Du kan reagere lettere på endringer i markedet. Det gir mening. Det gir mer fleksibilitet. I tillegg kan det spre risikoen for verditap. Jeg setter pris på det perspektivet. Hva foretrekker du å gjøre? Jeg bytter vanligvis i avdrag for å få ro i sjelen. Det høres lurt ut. Finnes det noen spesifikke strategier du følger? Ja, jeg følger med på markedstrender før jeg bytter. Det må kreve god forståelse av økonomi. Det hjelper, men det er ikke så komplisert som det høres ut. Kanskje jeg burde begynne å følge med på markedstrender også. Det er verdt å vurdere. Det kan være ganske gunstig. Takk for denne innsiktsfulle samtalen. Det er alltid en glede å diskutere økonomiske strategier. Jeg føler meg allerede mer informert.
Leksjon 14. Reiseplanlegging. Jeg tror vi endelig har bestemt oss for reisemålet vårt. Det er fantastiske nyheter. Hvor er vi på vei? Vi skal besøke den sjarmerende kystbyen vi snakker om. Fantastisk. Jeg gleder meg til å utforske strendene og prøve lokalmat. Ja. Jeg tror det blir en herlig opplevelse. Har du tenkt på overnatting ennå? Jeg har funnet et fint hotell som ser lovende ut. Det høres flott ut. Kan du gi meg kontaktinformasjon til hotellet? Absolutt. Det heter Seaside Retreat, og de har utmerkede anmeldelser. Perfekt. Jeg skal ringe dem for å sjekke om det er tilgjengelig. Sørg for å spørre om eventuelle spesialtilbud de tilbyr. God idé. Det er alltid en fordel å spare penger. Spør også om avbestillingsreglene deres i tilfelle. Veldig lurt. Fleksibilitet er viktig når man reiser. Planlegger dere noen aktiviteter når vi ankommer? Jeg kunne tenke meg å padle kajakk og kanskje utforske noen lokale butikker. Det høres ut som morsomme eventyr. La oss inkludere dem i reiseruten vår. Jeg kan allerede forestille meg den fantastiske utsikten fra vannet. Det blir spennende. Hva med spisemulighetene? Jeg har hørt at sjømaten er eksepsjonell i det området. Vi må prøve en lokal restaurant kjent for ferskfangst. Det er et must. Fersk sjømat blir høydepunktet på turen vår. La oss først få ordnet hotellarrangementene ferdig. Ja. Jeg kontakter dem med en gang. Denne turen kommer til å bli uforglemmelig. Absolutt. Her er vi for nye eventyr og gode minner. Leksjon 15. Lærdommer fra historien. Har du lagt merke til disse fascinerende gjenstandene fra krigene? Ja, det har jeg. Det er kuler og kanoner utstilt. De gir et glimt inn i fortidens intense kamper. Ja, sannelig. Kongene av England og Frankrike var ofte i krig med hverandre. Det er sant. Det må ha vært en kaotisk tid. Kampene virket nesten konstante i disse periodene. Jeg kan bare forestille meg frykten og usikkerheten folk opplevde. Absolutt. Krig påvirker ikke bare soldater, men hele samfunn. Hva synes du er mest interessant blant utstillingene? Jeg er spesielt fascinert av strategiene som brukes i kamper. Strategier? Det er en viktig del av krigføring. Ja, de bestemte hvem som skulle vinne eller tape. Jeg lurer på hvordan taktikk har utviklet seg gjennom århundrene. De har endret seg dramatisk, spesielt med teknologi. Riktig. Moderne krigføring er ganske annerledes enn historiske slag. Det er fascinerende å se hvordan samfunnet reagerer på konflikter. Ja, noen ganger blomstrer kunst og kultur som en reaksjon på krig. Det er en dyp observasjon. Tror du vi lærer av historien?
Jeg håper det. Å forstå fortiden kan forhindre fremtidige feil. Nettopp. Det er så mye å reflektere over disse gjenstandene. Jeg er takknemlig for at vi kan utforske disse viktige lærdommene sammen. Jeg også. Her er det lære av fortiden for en bedre fremtid. Ja. La oss fortsette vår reise gjennom historien.